Ja, velkommen tilbake til en ny kort andakt. Gjør også oppmerksom på at disse andaktene blir lagt ut på YouTube-kanalen Nådeordet, og på websiden min som også heter Nådeordet. Så du finner igjen der i tilfelle. Jeg har satt en overskrift på denne andakten for i dag. Fred i ham, fred i ham. Tross alt. Tross alt. Det er noe for de sant troende å være klar over, nemlig. Fred i ham, tross alt. Altså dette at deres fred ikke beror på oss og vårt, men noe ganske annet. Det skal vi be om å få se sant på. Ikke minst i vår tid, hvor en kan leve stikk i strid med Guds ord og likevel påberope seg Guds velsignelse og velbehag. Vi leser altså denne teksten da fra Filipperne 4, vers 1-7 i Jesu navn. Derfor, mine brødre, som jeg elsker og lengter etter, min glede og min krans, stå fast i Herren, mine kjære. Evodia formaner jeg, og sin tyke formaner jeg til å ha det samme sinn i Herren. Ja, jeg ber også deg, du som med rette blir kalt Synsigus, kom dem til hjelp, for de har kjempet med meg i evangeliet, sammen med Clemens og mine andre medarbeidere, de som har sine navn skrevet i livets bok. Gleder i Herren alltid. Igjen vil jeg si gledere. La dere saktmodige bli kjent av alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting deres bønnemne komme frem for Gud i påkallelse og bønn med takk. Og Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og deres tanker i Kristus Jesus. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Det er jo en grunn til at Paulus kan be dem om å glede seg alltid. Legg merke til ordet alltid. Det må jo være en grunn til det. Det må være lagt en grunn som gjør at det er helt forsvarlig av en troende, altså en som lever sant med Jesus, å glede seg til enhver tid og enhver situasjon. Og det skal vi prøve å komme noe mer innpå etter hvert her. La deres saktmodighet bli kjent av alle mennesker, altså. Du vet at det er blitt oversatt i nyere og bibeloversettelser med la alle merke deres vennlighet og lignende ting. Det er overhovedet ikke tale om det. Saktmodighet i denne forstand betyr et menneske, et saktmodig menneske her altså. Det betyr et menneske som har lagt sin sak i Herrens ånd og lar det hvile der. La det bli kjent at det er Herren du stoler på, at det er han som skal ta seg av din sak. Det er to ting som særlig stanset meg i denne teksten, og det ene var dette med konflikt mellom de troende. Det er jo ikke ukjent, vet du. Og det annet, den Guds fred de alle hadde del i, tross deres svakheter. Men først denne hilsenen som Paulus overbringer dem. Og da har vi å gjøre med en mann og et Herrens vitne som ikke drev med noe hykleri for å innynde seg hos noen. Det gjorde han slett ikke, altså. Ikke hos noen som helst. Som han blant annet skriver til Galaterne, 1.10. Søker jeg nå å bli anerkjent av mennesker eller av Gud? Stiller dem det spørsmålet etter det han har forkynt dem, altså. Eller søker jeg å gjøre mennesker til lags, at de skal bli fornøyd med meg, altså? Dersom jeg ennå søkte å være mennesker til lags, da var jeg ikke Kristi tjener. Det gjør altså ikke en Kristi tjener. Da har han falt i tilfellet. Han gikk altså ikke på akkord med sannheten, ser du, og inngikk ikke noe kompromiss på bekostning av den. Han er det som hilser filipperne slik: mine brødre, som jeg elsker
og lengter etter, min glede og min krans. Stå fast i Herren, mine kjære. Det er jo som om man skulle skrive til en kjæreste, vet du. Med disse uttrykkene som han bruker. Han var altså hjertens glad i disse menneskene. Og da altså ikke fordi de var så perfekte som vi ser allerede av første vers etter denne hilsenen. Evodia formaner jeg og sin tyke formaner jeg til å ha det samme sinn i Herren. Her er altså to i menigheten som ikke var så altfor glad i hverandre tydeligvis. I alle fall så var de uenige i noe, og ga uttrykk for det altså. Paulus, han bruker ikke noe sveipe overfor denne menigheten, men han formaner dem tvert imot til å stå fast i Herren, tross alt. I Herren. Den eneste legedom mot alt vrangt, både i det enkelte menneske og i forsamlingen. Om det oppstår vanskeligheter, ja, så er det slett ikke bra, vet du, men bli for all del stående fast i Herren, ellers så er løpet kjørt. Som vi sier, om ikke Evodia og Syntyke begge var, og var seg det bevisst inn i dyp av sitt hjerte, at den eneste rettferdighet og hellighet de var i besittelse av, det var den de uforskyldt av nåde hadde fått i Jesus Kristus. Det er å stå fast i Herren. Holde fast på det også. Skjedde ikke det, så var de allerede på vei ut stupet. Men så lenge altså de fikk leve i den erkjennelse, så var muligheten for legedom til stede, selv om de ikke nødvendigvis ble enige i alt. Vi er nemlig ikke kalt til å være enige i alt for å ha samfunn. Men enige i dette ene nødvendige, at alt det vi har for Gud, alt det vi har for Gud, det har vi i hans usigelige gave, Jesus Kristus. Og intet i oss selv. Oppstår det uenighet i dette, da er det oppstått en alvorlig situasjon. Det er noe ganske annet. Hør hvor sjelesørgerisk og fint apostelen taler her i det tredje verset i teksten. Ja, jeg ber også deg, du som med rette blir kalt synsigus. Synsigus, det betyr medarbeider. Kom dem til hjelp. Kom dem til hjelp. For de har kjempet med meg i evangeliet sammen med Klemens, og mine andre medarbeidere, de som har sine navn skrevet i livets bok, kom dem til hjelp, ber han. Du ser også sjelstilstanden til både Evodia og Syntyke beskrevet her. De har kjempet med han i evangeliet, sier han. I evangeliet, det vil altså si at de var solid planta i det, så de kunne kjempe i det. Og videre hadde de sine navn skrevet i livets bok. Det gjelder jo alle som har sitt alt i Jesus, vet du. Når det gjelder konflikt ellers, så beskrives det en situasjon i apostelgjerningene 15:35-40, som også omfatter Paulus selv. Paulus og Barnabas ble en tid i Antiokia. De lærte og forkynte Herrens ord og evangelium sammen med mange andre. Da det var gått en tid, sa Paulus til Barnabas, la oss dra tilbake og besøke brødrene i alle byene der vi forkynte Herrens ord, og se hvordan de har det. Barnabas ville da også ha med Johannes med tilnavnet Markus, og så kommer dette altså. Men Paulus mente at de ikke skulle ta med ham, som hadde forlatt dem i Pamfylia, og ikke gått med dem i arbeidet. Det ble da så bitter uenighet at de skiltes fra hverandre. At de skiltes fra hverandre. Barnabas tok med seg Markus og seilte av sted til Kypros, men Paulus valgte Silas til å følge seg,
så dro han ut etter at brødrene hadde overgitt ham til Herrens nåde. Bitter uenighet, leser vi her. Det minner meg på et ord i Hebreerne 2,16, for det er jo ikke engler han tar seg av, men Abrahams ett tar han seg av. Jeg tror nok det kan anvendes også i denne situasjonen, og den som har levd med Herren en tid, slutter seg nok lett til dette altså. Herren tar seg jo så trofast av meg, og jeg er slett ingen engel, det har jeg virkelig fått erfare etter hvert. Mer etter at jeg ble en kristen enn før, for da så jeg jo ikke, da var jeg jo blind for meg selv egentlig. Men nå, når jeg ser og har fått dette lyset fra Herren, så ser jeg at det må være av nåde, ja, nåde over nåde. Det er mye skavanker og skrøpelighet og åpenbar synd i våre liv. Selv om vi har vært kristne i mange år, og vi har mye å angre på underveis, folk, det er helt sant. Men vi må altså ikke overgi oss til mismot av den grunn. For Herren har gitt oss en ganske annen grunnvoll å bo og bygge på. Nemlig dette apostelen peker på for disse stakkarene som vi leser om her. Stå fast i Herren, mine kjære. I Herren. Og da beveger vi oss altså over i det andre som stiger frem i denne teksten, nemlig Guds fred. Det vi har vært inne på nå er nemlig grunnlaget for å eie denne Guds fred. For som du vil legge merke til, så tales det om en annens fred, og dermed også grunna på noe annet enn ditt. Altså, det er Guds fred det taler om her. Som Jesus sier til sine disipler, Johannes 14, 27, fred etterlater jeg dere, min fred gir jeg dere. Ikke som verden gir, gir jeg dere. La ikke deres hjerte forferdes, frykt ikke. Derfor så kan Jesus si, la ikke deres hjerte forferdes, frykt ikke. Det måtte jeg jo virkelig gjøre, ja, jeg måtte jo gå med frykt i hjertet hver tid og hver stund om denne fred skulle bero på noe hos meg. At det skulle være grunnlaget for min fred med Gud. Men nå gjør det altså ikke det, den beror på Jesus. Har du da noen grunn til å frykte? Skulle det være noen mulighet for at det ikke holdt mål? Å nei. For som du vil legge merke til det, så tales det om en annens fred, og dermed også grunna på noe annet enn ditt. Det er Guds fred. Som Jesus sier til sin disippel Johannes 14, 27, fred etterlater jeg dere, min fred gir jeg dere. Ikke som verden gir, gir jeg dere. La ikke deres hjerte forferdes, frykt ikke. Denne Guds fred som det sjuende vers i teksten vår taler om, den som overgår all forstand og skal bevare våre hjerter og våre tanker i Kristus Jesus, det er den fred Jesus gir til sine disipler. Det er den fred han gir deg. Det er Jesu fred, rett og slett. Derfor kan Jesus si, la ikke deres hjerte forferdes, frykt ikke. Det måtte jeg jo virkelig gjøre, ja, jeg måtte jo gå med frykt i hjertet, hver tid og hver stund, om denne fred skulle bero på noe hos meg. Men nå gjør den altså ikke det, den beror på Jesus. Har du da noen grunn til å frykte? Skulle det være noen mulighet for at det ikke holdt mål? Å nei. Her er altså ikke tale om fred med Gud, selv om det også innebærer det, men Guds fred. Du får en gave å få, ikke sant? Få Guds fred. Men fordi menneskets frelse består i dette, så er det alltid en mulighet for legedom, når noe skades. Men vil vedkommende du måtte ha kommet i konflikt med, ikke forsones eller ha forlatt det skriften kaller en sunne lære, så er du på din side fri for skyld. Du har gjort det du kunne,
men tar gjerne til apostelens formaning og bli en slik synsigus som kan hjelpe til rette. I alle fall, fremfor å kaste mer brenne på bålet som enkelte mer eller mindre med viten og vilje dessverre gjør. Det går nemlig noen slike iblant oss også, som aldri har kjent til fred, og derfor kun vet å spre ufred omkring seg. De har fred kanskje i samme grad som det mislykkes for andre som har mislykkes for dem selv, eller om de så er blitt så mye bedre enn andre at de selv har taklet alle ting. Ja, det er så mange årsaker til det. Vi kan la det ligge nå i denne sammenheng, og så bare vite det at du så sliter med disse forskjellige ting, du kan få lov til å komme til Herren, for han har gitt deg fred i Jesus Kristus. Så håper jeg for all del det, du som hører nå, at evangeliets lys kan skinne igjennom til deg. At det når frem til deg, kjære venn. Guds godhet imot syndere altså, så han kan forbarme seg over oss tross alt vårt, som ikke alltid er så tiltalende, ikke sant? Evangeliet, det fullbrakte verk til soning for all verdens synd, også din. Vet du ikke at Guds godhet driver deg til omvendelse, kan vi lese i Romerne 2 og vers 4. Og nå kan jeg jo spørre deg like ut, vet du ikke det? Har du ikke erfart det? Vet du ikke ut fra ordets vitnesbyrd at det er grunnlaget for din fred, at Gud er god og offrer sin sønn til soning for dine synder? Det står fast også i denne stund. Ta det nå til deg, for all del. Ja, Herre, vi takker deg for ordet ditt, takk for evangeliet, det velsigna ordet til oss som det er frelse i. Da du vitner for oss hvilken grunnvoll du har lagt for vår frelse. Vi takker og priser deg for det, Herre, og ber om at også dette ordet må nå inn til oss for ditt navns skyld. Alene ber vi om det. Amen.